Takk skal dere, Søren. God dag alle sammen. Det er veldig hyggelig å være her. Veldig hyggelig å være ferdig med rapporten. Og jeg skal begynne med å snakke mest om kreosfære. Hvilke endringer har vi sett allerede? Hvilke endringer kan vi komme til å forvente i fremtiden? Spesielt i forhold til et høy utslippsscenario og lav utslippsscenario. Men først, hva er kreosfære? Det har vi fått høre allerede, men jeg skal gå innom den litt. Det er det som er vann i fast form. Det er is og snø. Så innlandsis på Antarktis og Grønland, og så isbrem som kommer fra innlandsis, og isfjellet har vi. Men så i fjellene har vi snødekker, vi har isbreene. Vi har også permafrost. Den er ikke så sunnig. Det er litt mer vanskelig å se på endringer i permafrost enn det er i breene, men det er også veldig viktig. Og så har vi islagt innsjø og islagt elv. Og som vi hørte fra Ellen, alle disse er viktige i Norge, og også viktige i hele verden. Så hvis det kommer endringer i kreosfære i fjell, den kommer til å ha mange forskjellige konsekvenser. Den skal ha konsekvenser i forhold til hvor mye vann vi får. Kanskje vi får mer, kanskje vi får mindre. Kanskje den kommer på et annet årstid. Vi skal også få problemer for endringer i økosystemet. Det skal bli problemer med naturfare, for eksempel med snøskred, med fjellskred, med jordskred, med flom. Alt disse skal også komme til å være annerledes, kanskje de går på nye sted. Og det kan også påvirke hvordan folk har vann til landbruk. Kanskje det blir mer migrasjon. Det påvirker turisme og veldig mye annet. Så mange folk kommer til å bli påvirket av disse endringer. Og det er alle de forskjellige delene av kreosfære som er i endring. Isbreene trekker seg tilbake. Den har gått veldig fort, spesielt det siste tiår. Og når vi ser på prognoser, det kommer til å fortsette til å gå fort, eller kanskje enda fortere. Permafrosttine, som sagt, den er ikke veldig synlig, men den har større konsekvenser i forhold til stabilitet i fjell. Også at hvis permafrosttine da det slipper ut mer metan og karbondioksid inn i atmosfæren, og det skaper også problemer. Det blir mindre dager med snødekker, og mindre snødekker og færre dager med snødekker. Kanskje det har noe betydning for hvor mye man kan gå på ski, eller stå på ski. Også endringer i isdekker på islagt vann og innsjø. Så noen av endringer som vi ser som skal komme, at det blir mer vannføring om vinteren. Kanskje vi trenger egentlig vann om sommeren, men i stedet for den kommer om vinteren. Skisesongen blir kortere. Hvis snøen smelter tidligere enn før, da blir det tørre på bakken, og da kan det bli større risiko for skogbrann, det så vi nå i sommer. Og så er det økt risiko for naturfare. Hvis naturfare dykker opp på nye steder enn før, da er folk ikke så forberedt for at det skjer, og da kan det komme problemer. Her ser vi et bra kart fra vår chapter scientist, Pimle Føvre. Og vi kan se forskjellige deler av kreosfære og høyfjellsområdet. Så vi har innlandsisen på Grønland i nord og Antarktis i sør, men også alle den brune, den viser hvor vi har høye fjell, og hvor det er kreosfære, kanskje det er brede her og blå. Ikke alltid så enkelt å se. Men så er det også områder hvor det ikke er brede, men det er snø, eller det er permafrost. Så kreosfære eksisterer stort sett over hele verden, også i Afrika, Indonesia. Men også at endringer i kreosfære kan ha større konsekvenser nedstrøm, så folk som bor veldig langt fra fjellene også får problemer. Det er mer enn 10% av jordens befolkning som bor i høyfjellsområdet, men en enda høyere andel skal se konsekvenser av endringer i kreosfære. Så hva er det som skjer med isene? Hvor mye har gått tapt i det siste? Fra Grønland har det gått bort 278 gigatonn per år. Det er veldig mye. Antarktis er mye større. Det er mye mer is på Antarktis enn det er på Grønland, men isen på Antarktis smelter saktere. Den smelter ganske fort, litt fortere enn det gjør før. Men likevel, det er litt over en halvparten av det som smelter fra Grønland. Så det er 155 gigatonn per år fra Antarktis. Men hva med alle de andre breene? De små breene, de har ikke så mye volym som på Antarktis og Grønland. Så tenk på for eksempel breene i Norge, breene i Alpene. De er mye mindre, men akkurat nå de smelter veldig raskt. Så smelting fra dem går veldig fort i forhold til smelting fra Antarktis, for eksempel. Så i perioder fra 2006 til 2015, det ble tapt 220 gigatonn per år. Det er veldig mye, 220 gigatonn per år. Jeg vet ikke om folk har noe forhold til gigatonn. Hva er det? Det høres ut som veldig mye gigatonn. Hva er det? Vi kan for eksempel tenke på Veslemannen.
Det var en fjellskred som endelig gikk 5. september 2019. Hvis dere så video, det var mye volym, det var mye steinmasse som falt ned. Det var utrolig hvor mye det var som gikk. En gigaton, det med en 6500 veslemenn. Så ble utenfor Grønland og Antarktis, vi mistet 220 gigaton per år. Så det er det samme veslemannen gikk hver minutt. Hver minutt, hver dag, hvert år i dette tiårsperiode. Det er noe annet som jeg vil si. Jeg forklarer gigaton, det vekt, det masse. Men egentlig, vi må tenke på volume. Og selvfølgelig is, den mye lettere enn en bøg, en fjell. Så hvis man vil sammenligne volume, det var egentlig over 8 veslemann per minutt, eller en veslemann som gikk hvert 20. sekund. Så dere kan sitte her og beregne hvor mye det egentlig og hvor mye is vi mister hver minutt. En annen måte å se på den, har isen som vi mistet fra Antarktis, veldig mye, enda mer fra Grønland, nesten ikke mer fra resten av verden. Og i prikken her, den røde sirkel, det ikke veslemann. Veslemann og en liten blå prikk, inni sirkelen nesten usynlig. Så da kan dere begynne å tenke hvor mye is vi mister hvert år. Hvis en høy utslippsscenario, da går det enda fortere. Det ikke bare breene som forsvinner, det også endringer i snødekket. For eksempel de siste 50 årene, vi har mistet snødekket i juni i Arktis, det 13% mindre for hvert 10 år. Så det ble mindre og mindre snø i juni, også mindre og mindre snø i vanlige vintermåneder. Det ble litt mer vanskelig for skianlegg å operere som de gjør nå, og spesielt under en høy utslippsscenario ble det veldig vanskelig for mange av dem å operere innen år 2100. Hva er det som skjer når isbreene smelter? Det en veldig synlig tegn at det noe som skjer med klima. Her ser vi Engebreen, den utløper fra Svartisen. Under det har jeg laboratoriet, men skal ikke snakke om det nå. Det bildet fra 2001, like etter jeg begynte, etter jeg kom til Norge og begynte å jobbe i NVE. Dette bildet tok jeg i sommer, så isen har trekket seg veldig mye tilbake. Også det endringer i høyde, så bre mass overalt og mindre. Men hva er det som skjer ellers? At når breene smelter, da det mer vann i elvene for å løpe i. Etter hvert blir det mindre og mindre vann. Det noe som vi kaller peak water. Så når breene smelter, det kommer mer og mer vann. Men da blir breene for liten, da kommer det mindre og mindre vann. Den snupunkt, det kaller vi peak water. Den har vi gått forbi allerede i mange regioner. Og vi kommer til å gå forbi den for alle de andre høyfjellsregionene over hele verden innen 2100. Den tilbaketrekningen av isbre er synlig, men ved også tap av permafrost, da ble fjellsiden mer ustabil. Og som sagt, da det også metan og karbon som ble slippet ut i atmosfæren, og atmosfæren ble enda varmere. Det ble redusert tilgang til ferskvann. Det mange folk nedstrøm som bruker vann fra isbre og fra snøsmelting. Mange av disse elvene krysser landegrenser, så der kan det bli økt konfliktnivå. Og det kan også komme noe vi kaller isbresjø, hvor en sjø er demmet over en isbre. De kan komme på nye sted. Dette bildet er veldig ny. Jeg tok den forrige uke. Jeg var oppe på blåmannsisen i Nordland. Det var en breddemt sjø. Du kan så vidt se hvor høyt var vannet. Og plutselig en dag, en uke før jeg var her, vannet forsvant under breen. Da gikk det plutselig 11 millioner kubikmeter vann under breen. Tidligere hadde det vært andre hendelser, opp mot 35 millioner kubikmeter vann. Plutselig forsvant under breen. Heldigvis er det en vannkraftmagasin som ligger nedstrøm, som kunne ta imot vann, kanskje bruker den til å produsere ekstra kraft, vannkraft. Men det ikke alltid at det magasin nedstrøms. Og hvis man plutselig får 11 millioner eller 35 millioner kubikmeter vann uten at det forventet, da skaper det problemer. På blåmannsisen hadde det vært 10 hendelser siden 2001. Før 2001 var det ingen hendelser. Så hvis disse hendelser dukker opp på nye sted, kan også skje i Himalayene, da det et stort problem. Vi ser det kan også bli en endring i snøskred. Det en veldig aktuell problem i Norge. Vi ser fra rapporten en av hovedpunktene at en større andel av skred ble våtsnøskred i stedet for tørsnøskred. Så tenk på våtsnø, den tyngre enn tørsnø, så da det mer destruktiv. Så da kan det skape problemer, også hvis man får samme antall snøskred, men de dykker opp på nye sted. Hvis du vet at det kommer alltid skred i et område, da skal du ikke bygge der, men hvis de kommer på nye sted, da må man være forsiktig at man er forberedt. Da kan det komme problemer.
Økosystemet er også i endring. Hvis det er mindre snø og isbre, da kan det kanskje bli større områder for noen plantearter og dyrearter. Men for andre arter kan det bli et problem. Det kan bli press på noen andre arter, så det blir både positive og negative konsekvenser i forhold til hvilke arter. Noen dyr har hvit drakt om vinteren. Hvis det ikke er så mye snø om vinteren, da er det feil tilpasset kamuflasje. Turisme. Det ble mange konsekvenser for turisme. Som sagt, det ble endringer i skisesong. Nå er skiene ikke vanskelig. Kanskje man må reise litt langt for å finne noe snø og gå på ski. Det ble ustabile stier i fjellet. Da er det også et problem hvis permafrosttidene på grunn av smelting av isbre at det ble mer ustabilt. Og så er det noe interessant som heter last chance turisme. Mange folk har hørt at isbreene smelter, så da vil de gå og besøke dem før de har forstand. Så som sagt, negativ for noen, positiv for andre. Dette bildet er fra Svalbard i juli i år. Og det var dagen før det var nesten varmerekord. Det var veldig varmt, og i Svalbard de siste årene, siden 1971, det har gått opp 3-4 varmegrad, og spesielt om vinteren er temperaturøkning størst. Så disse er noen hovedpunkter. Vi har sett på mange regioner, høyfjellsregioner i hele verden, og vi ser det er mange endringer. Vi ser også at vi mangler kunnskap. Vi trenger mer data fra høyfjellsområder. Vi trenger mer kunnskap, for disse endringer går veldig fort. Og hvis et høy utslippsscenario fortsetter, da kan det gå like fort eller enda fortere. Takk skal du ha.